Jeg sier han her, mener. Tore Tumør. Mest kjent for en tumør han hadde haft i huvudet. Og efter operasjonen så kunne han ikke prate lenger. Og det ble jo et problem. Som når han fikk det brandgula pensjonsbrevet med posten, til eksempel. Han fattet ikke hva det stod i papperene. Bare en masse nollor overalt. Det tykte Tore var orettvist. Sånn er Tore.